President, som sagt, arbeidsledigheten er rekordhøy, og statsministeren fremhever selv spesielt privat sektor. Og vi har jo en betydelig verftsindustri langs hele kysten. Både Egersund og Stord og Verdalen, og de hundrevis av mindre bedrifter som leverer til dem. De sysselsetter tusenvis til sammen. Nå permitteres det, og det er ordretørke. Neste sommer kan Aker Solutions ha gått ifra 10 000 arbeidstakere til 3 000. Og Kværner kan ha gått ifra 7 000 til 1000. Hvorfor velger regjeringen å sette disse arbeidsplassene i spill med et oljeforslag som ingen i bransjen mener godt nok, og som ikke kommer til å sørge for at aktivitet opprettholdes? Statsminister Solberg. President, det er ofte sånn at når vi kommer med forslag, så synes ikke bransjen det er bra nok for det de gjerne ville hatt mer. Spørsmålet er, har vi gjort noe med de hovedutfordringene som bransjen hadde med likviditet på kort sikt? Ja. Det har vi. Har vi gjort noe med å stimulere til å kunne bygges mer? Ja, det har vi. Kanskje ikke nok. Det får vi altså ha en diskusjon i Stortinget om. Men jeg har vært med på Konkrafts kampanje i 2002-2003 mot Stortinget den gangen. Hadde vi gjennomført det, som den gangen ble foreslått med veldig mye av det, så hadde den norske stat tapt over 2000, kanskje opp til 2000 milliarder kroner. Så det er viktig å huske at vi har et selvstendig ansvar for å vurdere hvor langt vi skal gå i alle disse sakene. Og så er vi i en situasjon hvor det var en nedgang i aktivitet for verftsindustrien uansett. Fordi at det er færre prosjekter fremover. Det var et investeringsfall før koronakrisen som også lå der i bordet. Så vi må ikke glemme at ikke alt kan tilbakeføres til dette, men at det faktisk er en utvikling fremover, som er en gradvis lavere aktivitet i olje- og gassnæringens nybyggingsaktivitet. Forskjellen på Konkraft-forslaget i 2003 og dagens, det er jo at Konkraft-forslaget var et forslag om en varig skatteomlegging. Det du nå foreslår, det er en utsatt skatt for å komme deg gjennom de neste 2 til 3 årene. Mange av de her plassene ønsker å satse grønt. De har lagt planer for det. Både når det gjelder havbruk og når det gjelder havvind. Men det er prosjekter som ligger noen år frem i tid. For Kværner Verdalen så er det ikke flere oppdrag fra neste sommer av. Fornybarsatsingene kommer ikke før i 2023. Og det går ikke an å skru bryteren av ett år for så å tro at du skal skru den på året etter, eller to år etter. Da er fagfolk og kunnskap borte vekk. Så du må dekke opp den perioden imellom. Og spørsmålet er, hvorfor vil regjeringen på denne måten med et forslag som også klubblederne på de her verftene er imot? Hvorfor vil regjeringen gjøre den grønne omstillingen vanskeligere for norske verft enn det den trenger å være? Statsminister Solberg. President, vi har jo nettopp foreslått disse midlertidige endringene fordi vi har ment at vi skal lage broen også til alle de nye løsningene, og derfor bidra med mer likviditet. Så får vi diskutere om vi har truffet helt. Vi er en mindretallsregjering, vi skal diskutere i Stortinget om disse spørsmålene. Men jeg har lyst til å problematisere et av de temaene som representanten Anstad tok opp, nemlig at dette er en midlertidig løsning. Ja, der regjeringen har foreslått en midlertidig løsning. Litt av det som foreslås av næringen har en så lang tidshorisont på seg, at da blir det vanskelig en midlertidig løsning. For utløsningen av noen av prosjektene som de ønsker at vi nå skal stimulans til, er jo faktisk med sysselsetning for leverandørindustrien, kanskje først i 2025 og 2026. Og det er jo litt av utfordringen, for noe av det de angriper, kanskje på noen av de største sysselsettingsbitene, har et mye lengre tidsperspektiv. Så det er mange ting å diskutere i dette, om dette er en endring som faktisk dreier seg om en varig endring av systemet. For hvis du tar for lang tid på dette, så vil det fremstå som at vi har lagt om skattesystemet i en krise. Vanskelig å komme tilbake til et annet skattesystem etterpå.